Norge. Et land med over 100 000 kilometer kystlinje. Det er ingen tvil om at reiser langs norskekysten har vært en del av nordmenns liv. Fortid og nåtid. Også i dag er kajakkpadlere som Laila, Erlend, Hege og William ofte å finne på vannet til både jobb og fornøyelse. Ikke rart kajakkpadling lett kan gå fra en hobby til en livsstil. Jeg startet å padle helt siden jeg var liten, og på mange måter så kan man vel si at det på en måte er en del av arven min, fordi jeg er født inn i en kajakkfamilie. Så padling har vært en del av meg helt siden jeg var liten. Vannet er tilgjengelig for alle. Det er lett tilgjengelig og diskriminerer ingen. Det som er bra med å padle, det er at man møter jo forskjellige mennesker. Og når man sitter i kajakken, så er vi jo uansett like. Jeg mener at padling er for alle. Det har ikke noe å si om man er en millionær, eller om man kanskje skulle ha en funksjonsnedsettelse. For det, på vannet så er vi uansett like, og vi trenger å passe på hverandre. Og det er noe av det jeg liker best med padling. Norge er et helt unikt land for padling. Det er kanskje mest kjent for sine eventyrlige fjorder og det magiske nordlyset. Men Norge har mye mer enn det å by på. Vi er jo utrolig heldige med det landet vi har her, fordi at det byr jo på så utrolig mange forskjellige kajakmuligheter. Du kan padle opp med isbreer, du kan padle på det åpne havet, du kan finne deg en djup fjord som det nesten ikke bor folk inne i. Og du kan padle innimellom små øyer, du kan padle langs strender. Så Norge har jo alt liggende på sølvfat, liksom. Det er bare til å ut og utforske Norge, altså. Rett og slett. Med så variert terreng, en røff kystlinje og 10 000-vis av øyer, hvem vet hva du kan finne? Det kan være mange grunner til å begynne å padle. Det fine med kajakpadling er jo den friheten det gir. Til å være tett på naturen og føle seg fri og kanskje gjett med naturen. Og det er kanskje ikke så viktig akkurat hva type aktiviteten gjør, om det er kajak eller andre aktiviteter, men det handler om å komme seg ut og være fri og få en opplevelse av naturen. Og der er å gi kajaker mulighet til det. Da. Og det handler ikke bare om å komme ut i naturen. Når jeg er ute på sjøen, så føler jeg jo en enorm glede. Og jeg føler en slags tilhørighet til naturen. Det høres litt sånn her rart ut, men det er et eller annet med når du sitter der og er ute og padler. Du er i ett med vattnet, uansett om det er bølger, eller om det er brått, eller om det er en stille, speilblank dag. Jeg føler denne tettheten, fordi at du kommer jo tett på dyrene, på fuglene. Du kan fiske for kajak, du kan gå på jakt, du kan bare nyte dagen, du kan padle raskt, du kan trene. Det er liksom så mange ting som er der. Men gleden er nok den følelsen som er sterkest av de alle. Glede både inni og utenpå. Vannet ser ut til å tiltrekke seg de som omfavner det. Alle ser ut til å ha sin egen grunn. Hva blir din?